Det å ha god og trygg dekning med opp til null nedetid er viktig for oss for å kunne drive så langt inn i fjellet. Har en oppetid som er helt unik, det er 100% oppetid. Å være kunde hos Ice er enkelt. Vi er en liten bedrift, og å finne gode løsninger for oss er viktig. Og der har Ice vært enestående. Datakapasiteten er enorm. Vi kan ha mer overvåkning, videoovervåkning, kommunikasjon med kundene. Vi valgte Ice med bakgrunn i totalpakka. Så selvfølgelig så blir det jo veldig mye telefonibruk, så der har vi samlet alt sammen til Ice, og da har vi fått en totalpakke der som har gjort at det har blitt veldig lønnsomt og effektivt.